Hei og velkommen til Learn, 1500 læringshistorier fra de beste fremtidstenkerne og skaperne. På learn.tech kan du lytte, se eller lese alt innhold gratis, men registrer deg for å få tilgang til personaliserte læringstider, sertifikater og mye mer. Hei og velkommen til Learn, og denne serien vi lager sammen med NKI. Serien samler samtaler innen tema fra NKI sine nettstudier og kurs. Jeg heter Thale Skjølsvik og vært her I dag, og jeg sammen med Jarle Næring fra Bergan Adventures og Øyvind Grønflaten fra NKI. Og I denne siste delen, del 4 av en spennende podcast vi har gjort knyttet til reiseliv og service, skal vi snakke om bærekraft. Og jeg har egentlig lyst til å begynne med deg, Jarle, for jeg har hørt, og det tror jeg andre også har hørt med meg, at Bergans et selskap som har stor fokus på bærekraft. Kan du fortelle litt om det, og om hvordan dere I Bergans Adventures tenker rundt dette temaet? Ja. Ja, det riktig. Bærekraft viktig for Bergans, og det jo I hele verdikjeden, alt fra produksjon til salg, og det vi ser nå jo på en måte viktigheten av det med forbruk og få ned forbruket I større grad på enkelte ting. Og vi ønsker å fokusere på det med pantordninger for eksempel knyttet til produkter, at folk skal slippe å kjøpe helt nye produkter, leie produkter I stedet for å kjøpe. Vi har ikke lyst til at det lommeboka som skal bestemme at folk skal ut på tur. Og det en viktig faktor for oss fremover også. Når det gjelder Bergan Adventures, da, dere tar jo folk med på tur. Hvordan kan man tenke bærekraftig I forhold til det? Eller hva de store bærekraftstemaene knyttet til det å faktisk komme seg ut på tur? Nei, det må være at det å få folk ut og få folk til å elske naturen, så får du også kunnskap om hvordan du bedre kan ta vare på den og nyte den på en bærekraftig måte. For det mye god helse I det å komme seg ut blant annet, og det å gjøre det på en minst eller mest skånsom måte, jo bedre vil det være for naturen. Så det vi opptatt av I Bergans Adventures nettopp det å lære opp folk til å bruke naturen på en best mulig måte. Øyvind, man hører ofte dette her med people, profit og planet. Har du lyst til å spørre Jarle litt rundt de temaene knyttet til Bergan Adventures? Ja, absolutt. Det her med de tre P-ene, planet, people, profit, som du nevner, eller den triple bunnlinjen, som vi også ofte kaller det, jo et sånt konsept som man har tatt I bruk for også ha et litt bredere perspektiv på det her med bærekraft, at det ikke kun handler om natur og naturvern, men også å ta vare på lokalmiljø, altså den people-delen. Men også at det skal være bærekraftig økonomi I det man gjør hvis hverken destinasjonene eller reiselivsvirksomhetene eller lokalmiljøet har noen økonomisk interesse av det, så vil det neppe foregå med reiselivsvirksomhet I det hele tatt, så da blir hele diskusjonen nærmest litt uinteressant. Men for å begynne med, og vi har begynt med naturen naturlig nok allerede, men vil du si at BI har et beskjedent fotavtrykk sammenlignet med andre tilbydere av eventyrreiser? Har du noen formening om det? Ja, hva skal jeg si? En definisjon kanskje, altså hva som fotavtrykket også, for vi ser nok på det litt på forskjellige måter. Jeg tenker ikke at vi nødvendigvis noe, eller veldig mye bedre enn mange andre. Vi har I hvert fall fokus på det, og vi ønsker å ha fokus på det. Og en av de tingene som har vært viktig for oss å på en måte prøve å spisse vårt produkt da, og se på hvordan vi kan skape mer bærekraft her hjemme I Norge. Derfor så har vi avsluttet en del av de turene vi hadde utenlands, som var gode økonomiske produkter for oss, men som vi på en måte har sagt at ok, men det skal ikke vi gjøre.
bortsett fra denne ekspedisjonen til Grønland, som vi ikke helt klarer å gi slipp på, fordi det har noe med røtter og historien vår å gjøre, som på en måte, og som også for så vidt bærekraft, fordi at hvis ingen reiser på ekspedisjoner til Grønland, og tar de turene der, hvor man får kunnskap om naturen og det som skjer der, så har man heller ikke livsgrunnlag til de som jobber på enkelt av de stedene i det området, fordi det er en viktig del av deres næringskjede da. Men dette med å få folk ut i naturen i nærmiljø, ligger noe bærekraft i det også, at ikke vi alle sammen reiser andre steder, men faktisk bruker oss av nærområden, og det virker jo som er en ting som Bergans Adventures legger stor vekt på. Eller? Ja, det er det. Det er viktig for oss, og vi ønsker både å ha lavterskelprodukter og mer kompliserte eller mer avanserte turer, men det med lavterskelprodukter og miljøfaktoren i det, eller bærekraftsdelen i det, handler jo om at vi, det å lære opp folk, det å lære dem til å ta ansvar, og det å se at det de har rundt seg har en stor verdi, og påvirker de og deres omgivelser. Og da er det opp til deg selv hvordan du ønsker å ha det på en måte, altså ønsker du å ha det ryddig og ordentlig rundt deg, så får du det mye bedre, og da får også naturen vår det bedre. Men ønsker du ikke å ta vare på den, så vet vi nøyaktig hvordan det går ut ifra det vi blir fortalt. For jeg tenker at man har det på så mange nivåer, det er liksom hva du gjør til hverdags, altså det der, de små praktiske tingene, og jeg tenker at der er det en sånn forsterker på hvordan man, altså i verdigrunnlag også blant annet, at dere har noen verdier i organisasjonen som også signaliserer disse tingene. Jeg vet ikke om du har lyst til å kommentere på det? Ja, altså, eller... Jeg har i hvert fall lyst til å si noe om det med turene våre, fordi at ikke sant, vi prøver, når vi tok et valg om å flytte turene våre hjem, eller hvor vi sa at vi skal øke fokus på å bygge opp turer her hjemme, så er ikke det en god økonomisk business for vår del. Da hadde vi holdt på med utenlandsturene, for det er en større økonomisk gevinst enn det å arrangere turer her hjemme. Fordi her hjemme så er vi ganske flinke til å benytte oss selv, vi er ganske selvstendige og flinke til å gå på turer alene uten at vi trenger selskaper. Og derfor det også er viktig for oss å skape spissede turer og alt det der som jeg var inne på i en tidligere episode her. Men det handler om å prøve å forstå... hvordan vi bedre kan bruke en del av verdikjeden vår, og hvordan vi kan støtte opp om blant annet for eksempel lokal arbeidskraft, hvordan vi kan bruke lokale guidene, kjøpe lokal mat, kjøre kollektivt, prøve å arrangere turer som er knyttet til god kollektiv transport, gå i dialog med transportører for å se hvordan du bedre kan legge til rette for at turismen kan flyttes til steder hvor det ikke har vært tidligere. Vi er inne på det der med at vi ikke ønsker å... eller vi er opptatt av å ikke gå i fotsporet til andre, prøve å skape nye veier for nettopp å gjøre det mindre eller mer skånsomt, og det gjør jo at vi er nødt til å prøve å finne opp kruttet litt på nytt hver gang. Det er ikke bare å sette dem på toget til Bergen og så går de en tur på de syv fjell eller andre steder hvor kollektivtransporten allerede er oppe. Veldig mange steder har ikke tilgang til den type produkter, dermed må du gå i dialog med disse aktørene som kan bidra til nettopp og legge til rette for det. Og det tar tid å bygge opp, og det er en investering som Bergans Adventures gjør, og som vil ta noen år før vi er oppe og står på. Men vi mener det er en viktig investering for at vi skal kunne leve av dette her i fremtiden og være en viktig del av verdikjeden til Bergans. Jeg synes det er litt morsomt å tenke på dette her med fotavtrykk, og dere har liksom så mange muligheter til å spille på det, for vi snakker mye om fotavtrykk innenfor bærekraft, men dere har altså betydelig fotavtrykk når man tusler opp over en fjellside eller kommer til forskjellige steder, så det er bare en sånn bilde som kommer fram opp i hodet mitt når jeg tenker på det. Men det egentlig handler om er det å skape på en måte bærekraftige opplevelser. Er det sånn at dere har dette oppe som et tema i det dere diskuterer med studentene deres, Øyvind? Hvordan får vi til liksom bærekraftige opplevelser og tjenester? Hva skal til for det? Absolutt, og veldig. Jeg satt akkurat og tenkte på det, men da kom du meg i forkjøpet ved å trekke noen linjer tilbake til de to foregående podcast-episodene som vi har hatt. Til å begynne med om opplevelsesutvikling, at mens tidligere så har det her med opplevelses- eller produktutvikling vært noe som man har gjort kanskje
med et økonomisk profittmotiv i første rekke, og så sett hvordan man kan gjøre det på en så bærekraftig, eller i hvert fall så lite skadelig måte som mulig i neste. Mens i dag så er bærekraft noe som er nødt til å være helt i starten, i utgangspunktet, når man tenker et opplevelseskonsept, så må det bygges bærekraft inn i det helt fra starten. Og hvis produktideen ikke kan bestå noen sånne bærekraftssyretester, så er det neppe verdt å sette i gang med i det hele tatt. Hvordan tenker dere når det gjelder å skape liksom, som mest, eller jeg ville tenkt at hvordan kan vi skape mest mulig opplevelser nærmest mulig? Er det litt sånn dere tenker, Jarle? Hvordan kan vi få til det, og hva legger vi på en måte i det for at man kanskje kunne man lagt mer i det knyttet til bærekraftsbiten, at man utvikler også mer knyttet til opplevelsene på bærekraftsbiten, forstå mer av naturen? Jeg vet ikke om dere tenker sånn, og legger det inn i den opplevelsen man får også? Jo, helt klart. Og veldig mye av hva skal jeg si, verdiene vi har, de går vi i hver eneste dag uten at vi tenker på at det kan ha en opplevelse, fordi vi haster på vei til noe annet. Så det å synliggjøre på en måte, og det kan være byen, det kan være, ikke sant, det kan være turer i byen, eller det kan være alternative ting, men det handler om å prøve å identifisere hva som er der, og hvordan vi kan tweake det til, eller synliggjøre det på en måte som man ikke har sett de ulike opplevelsene, eller sett produkter på tidligere da. Vi kan for eksempel nevne Akerselva, hvor vi har packrafting, og hvor folk da får muligheten til å se byen fra et helt annet ståsted, padle fra øverste del av Akerselva nedover til Nydalen, og hvor du på en måte opplever ting du ikke tenkte at du ville. For det første i byen, en annen ting er naturopplevelsen, og du får kjenne på kiling i magen, og så varer bare et par timer, og så har du råd til å gjøre det også, for det er ikke en stor del av lommeboka di. Så det handler om å prøve å se, ok, men er det vi har rundt oss, og hvordan på en måte kan vi i det bli mer bærekraftig, kortreist, aktivitet, etter jobb eller i helgene, men som likevel gir deg innsikt og kunnskap om hvordan naturen kan brukes på best mulig måte. Det er vel noe vi også kunne tenkt på i forhold til studentene. Hvordan forbereder man studentene til å tenke på den måten, Øyvind? Og ta inn dette bærekraftsperspektivet når de skal ut og jobbe i forskjellige organisasjoner rundt omkring i Norge. Det er jo viktige temaer. Det er det definitivt. Og en måte å forberede den på det er også å ha et emne og kurs som heter bærekraftig reiseliv, som vi har. Men hvor man går i dybden på de her temaene, men som jeg var litt inne på tidligere, så er det her med bærekraft noe som gjennomsyrer alle deler av reiselivet og alt man egentlig foretar seg innenfor reiselivet. Så det er ikke nok å lære om bærekraftig reiseliv som et enkeltstående tema, men man må trekke det inn i egentlig alle mulige reiselivsfag, og også alle andre fag som har med økonomi og utvikling å gjøre, for det er så viktig. Så det å få studentene til å tenke på bærekraft som en sånn slags naturlig grunnstein som må være på plass, er en ting som vi jobber mye med i våre utdanninger. Det synes jeg var et veldig bra sånn, siste ord knyttet til bærekraft og hva man kanskje kan være forberedt på som student når man skal ut og jobbe med disse tingene. Hva er det siste som lytteren skal sitte igjen med fra denne episoden, tenker dere, fra hver av dere? Vil gjerne høre noen korte ord. Jeg kan begynne med deg nå, Jarle. Jeg tenker, uansett hva man skal gjøre fremover, så er bærekraft, du må på en måte identifisere raskt om det du holder på med, eller skal holde på med, eller investere i å utvikle, om det er bærekraftig. Det tror jeg nøkkelordet er. Hvis ikke, så taper du i møte med kundene, og fokuset som bærekraft har fremover, har hatt og vil ha fremover.
tenke på, dette bærekraftig det vi gjør nå, og på hvilken måte, så tenker jeg at da vil, du en viktig brikke da, for å kunne ta vare på jorda videre. Kjempeflott. Hva med deg, Vin? Ja, det er akkurat det som vi alle er inne på, at bærekraft ikke, vi har ikke den luksusen å tenke på bærekraft som noe som vi gjør hvis vi får det til, og hvis det passer med vårt produkt, og hvis vi får tid og råd til det. Det er noe som man er nødt til også å gjøre. Tidligere var det kanskje noe man kunne trekke inn i en reiselivsvirksomhet eller en annen form for bedrift og bruke det som et slags konkurransefortrinn for å også skille seg fra sine konkurrenter, men nå er det snarere sånn at nesten alle gjør det, alle bør gjøre det, men i stedet så skiller man seg ut på en negativ måte hvis man gjør det dårlig. Og da skyter man seg selv i foten business-messig, jo en ting, men langt viktigere de konsekvensene det har for planeten. Og ja, langsiktig overlevelse. Ja, tusen hjertelig takk. Jeg opplever at vi har hatt en veldig spennende gjest her på dette området. Bergans er et selskap som har sterke verdier for å drive bærekraftig og jobbe for det. Da gjenstår det bare for oss å takke herfra. Jeg tror vi har gjennomført en ganske bærekraftig podcast. Vi har ikke flyttet oss så veldig mange steder enn ut av kontorene våre og hjemmene våre for å få til dette her. Det har vært kjempespennende samtaler, og da gjenstår det bare for meg å takke dere, Jarle og Øyvind, for at dere stilte opp her hos Learn i samarbeid med NKI. Og da sier vi takk for oss. Takk for at du lærte med Learn. Husk at du må registrere deg på learn.tech for å få personaliserte læringstider, sertifikater og mye mer.